Ja, velkommen til denne spennende omgangen i Fall Guys, hvor vi skal se på min gode venn Exipov. Han klarte faktisk å kvalifisere seg, noe jeg ikke klarte. Og her ser vi Exipov gå feil vei. Oi, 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 og det var enda et forsøk har han på å komme seg opp. Nei, hva er det som skjer? Han faller jo hele tiden. Er han helt det vi kaller noob? Må du velge riktig? Oi, jepp. Å ja, du må velge riktige, ja. Oi, oi, oi. Ingen tør å gå. Jo, der var det noen som turte. Det er bare de som kommer først inn til mål som vinner. Selvfølgelig. Det er bare én. Her er det krangel. Og han klarte å kvalifisere seg, faktisk. Gratulerer. Da ser vi vår venn Exipro, en av de veldig få som står igjen. Han står der helt øverst og troner. Lykke til videre, Exipro.